Skal du hjelpe Line? Skal du hjelpe mamma å møkke? Spre møkka i stedet? Ja. Det er ikke gærent, vet du. Hei, jenter! Hei, snippa! Ja, Karina, jeg kommer! Du, Otto, vær så snill. Hvorfor skal du rote, Otto? Hæ? Hvorfor skal du dytte alt ut igjen? Hei, snippe. Tulletatos. Hun er baby. Har du så lyst til å leke med papegøyene, snippa? Har du så lyst til å leke med gøyene, du? Pippene? Timmy? Nei, men, har du gått opp i dag? Kom her nå, vennen. Kom her, da. Kom her, da. Ja, skal du komme ned? Skal du komme ned? Ja, kom her, da. Ja, kom da. Tippa. Hallo, vennen. Kom her. Nå er jeg spent på hvem vei du tar ned. Så flink. Er de så flink? Skal du gå planken? Ja, skal du gå planken? Hei. Jeg vet hva vi må gjøre. Der. Ja, der. Opp. Opp. Der. Flinken. Ja, kom da. Stepp opp. Stepp opp. Opp. Karina, der. Stepp opp. Ja, stepp opp. Hei. Timmy! Kom her da. Stepp opp. Kom da. Karina, kom. Ja, kom da. Bra! Flink jente. Bra, vennen. Hei. Å, så flinke. Hei. Dyktig du. Hei. Hei, mammas lille flyver. Hei, trener godt, du? Ja, trener godt, du. Fink jente. Sånn.